president, ingen skal beskylde europaministeren for inspirerende stemmebruk her i Stortingssalen, og derfor sier det kanskje sitt om meg at jeg likevel lar meg inspirere til et oppfølgingsspørsmål. For fra regjeringens hold så gis det ofte inntrykk av at vi slutter oss til alle klimamålene til EU. Og virkeligheten er jo at det er feil, fordi klimamålene til EU er langs har tre pilarer. Det er utslippskutt, som ministeren har bekreftet at vi slutter oss til, og så er det på energieffektiviseringsfeltet og på fornybarfeltet. Og da er spørsmålet mitt egentlig til europaministeren, når vi vet at Norge er et av de fem landene i verden som bruker mest energi per innbygger, andre land er Island, der de vasser i lava, er det da tilfeldig at vi i Norge slutter oss til de målsettingene der vi kan kjøpe oss fri på forpliktelser og betale andre for å gjøre jobben, mens de direktivene som forplikter oss til å gjøre jobben hjemme, sier vi nei til? Presidenten synes ikke det er noe spesiell grunn til å legge føringer på stemmebruken i Stortinget, så lenge svarene er gode, så jeg gir ordet videre til statsråd Helgesen. Om stemmebruken min hadde vært mer inspirerende, så kunne kanskje likevel representanten Holmås fått med seg at jeg i forrige svar faktisk sa at vi slutter oss til ett av disse tre klimamålene, nemlig det klimamålet som dreier seg om utslippskutt. Det er det viktigste, og det er også viktig sett fra EU-side, fordi det er det eneste som er bindende for de enkelte landene. Det målet skal vi nå blant annet ved aktiv satsning på energieffektivisering og utvikling av fornybarløsninger. Men det er en tung realitet at Norge har en mye høyere fornybarandel enn andre europeiske land. Det er en tung realitet at vår energimiks er helt annerledes enn de fleste andre europeiske land. Og da er det ikke alle virkemidler man blir enige om på felles europeisk nivå som vil passe for norske forhold. Og det er mange andre europeiske land som også mener at virkemiddelbruken må legges i størst mulig grad til det enkelte land. Og det er derfor vi legger stor vekt på utslippsmålet, mens vi legger også stor vekt på nasjonale virkemidler for å nå det.